skrivesenteret sin ressurs, så er det det konkrete arbeidet med dybdelæring i klasserommet som det viktige. Vi stiller spørsmålet, kan vi undervise som før? For det hjelper vel ikke at læreplanen blir fornyet hvis ikke også undervisningen blir det. Likevel så er det viktig at vi avklarer hva vi legger i begrepet dybdelæring. I denne videoen og i artikkelen under vil vi derfor prøve å si noe om hva er dybdelæring? Hva har dybdelæring med kjerneelementet å gjøre? Og hva er forskjellen på og sammenhengen mellom overflatelæring og dybdelæring? Her er en definisjon på dybdelæring. Dybdelæring defineres som prosessen der et individ blir i stand til å anvende det som er lært i en situasjon i en annen situasjon. Dybdelæring handler altså om at du har kunnskap innenfor et område eller et fag, men også at du skjønner hvordan, hvorfor og når du kan bruke denne kunnskapen til å svare på spørsmål eller løse utfordringer. Dybdelæring handler om overføring, mener disse forskerne. Denne overføringen kan jo skje innad i et fag. Eleven kan for eksempel overføre kunnskap om kreativ skriving når hun skal lage en interessevekkende innledning til foredraget sitt om for eksempel talemål. Men overføringen kan også foregå mellom fag. Kunnskap om 2. verdenskrig fra historiefaget kan være en viktig nøkkel for å forstå novella Naken av Tarjei Vesaas i norskfaget. Ideelt sett bør elevene settes i stand til å overføre det de har lært på skolen til nye utfordringer i studier, arbeidsliv og i livet generelt. For at elevene skal kunne overføre kunnskap til nye sammenhenger, så er det viktig at de forstår den sammenhengen kunnskapen i utgangspunktet er en del av. I den overordnede delen av læreplanen står det at vi skal jobbe sånn at elevene forstår hva som er de sentrale elementene og sammenhengene innenfor et fag. Og det er derfor det ble utviklet kjerneelementer i fagene. De her 6 kjerneelementene skal gjøre det lettere for elevene å forstå hva som er de sentrale sammenhengene og elementene i norskfaget. Derfor må det jobbes eksplisitt med dem gjennom hele skoleløpet. Kjerneelementene skal være med å bidra til at undervisningen ikke blir for fragmentert, men at det blir en tydelig sammenheng i opplæringen, helt fra første trinn og ut VG3. Dybdelæring har av flere blitt forstått som en motsetning til overflatelæring, altså kunnskap man lærer seg gjennom å pugge. Men for at elevene skal kunne overføre kunnskap fra et felt til et annet, så må de jo ha kunnskap. Så det er verdt å merke seg at en god del forskere, blant dem John Hattie, mener at overflatelæring er en naturlig del av og en forutsetning for dybdelæring. Hovedpoenget deres er at overflatelæring, dybdelæring og overføring krever ulike strategier og forløp i klasserommet. Begreper, faguttrykk og faktakunnskap om ulike emner er en viktig del av dybdelæring. Poenget er at pugging og overflatekunnskap ikke er nok i seg selv. Kunnskapen må plasseres i relevante og forståelige sammenhenger. Det må ha noe med fagets kjerneelementer å gjøre, og det må bygge på det elevene allerede kan fra før.